Dette er slalomskinnen min. De er det over et år siden jeg brukte sist, og det var da jeg var i Vassfjellet. Kjørte med litt for stor fart, på litt for hardt underlag. Fann et litt for stort hopp, tok litt for høy sats, og datt litt for kjært. Det førte til at handa mi ble knekt. Havna på legevakta, en kort operasjon, og i gips i noen uker. Egentlig en ganske ukomplisert sak som gror godt og alt blir bra. Men likevel så var det akkurat det møtet med sykehuset og med ortopeden på St. Olavs hospital som gjorde så inntrykk på meg. Fordi at når jeg kom til han med den handa mi, som i utgangspunktet var helt sånn greit skada, så var det som han rydda alt til siden, og så sa han: «Nå, Magne, nå er du verdens viktigste for meg. Nå er det akkurat handa di som har mitt fulle fokus.» Og jeg reflekterte over det at kanskje rett før jeg kom, så hadde denne samme ortopeden stått med en veldig komplisert benoperasjon. Kanskje rett etterpå, hva vet jeg, så skulle denne ortopeden snakke med en pasient og fortelle at du har en så stor skade at du kommer ikke til å bli bra. Store ting. Jeg hadde bare en lite enkelt brudd, men likevel så var det som om han sa at du er verdens viktigste akkurat nå. En gang så, etter det hadde gått noen dager, så slo jeg liksom denne gipsen. Og så ble jeg nervøs for at jeg hadde skadet handa inni, skadet bruddet. Fornuften tilsa meg at dette var ikke noe farlig, men frykten ble jeg ikke helt fri. Og til slutt så ringte jeg til ortopeden igjen. Og det de sa det var: kom med en gang, dette tar vi på alvor. Jeg kom inn til St. Olavs, kom rett inn på en av stuene der. Ortopeden kom, tok av meg gipsen, så at alt var greit, sett på en ny gips og sa: det her var helt ufarlig, helt ukomplisert. Jeg hadde altså kommet dit med noe som var helt ufarlig, og det hadde helt sikkert rota til i den travle timeplanen de har nede på der. Men likevel så sa han: nå er det dette som er det viktigste for meg. Og til og med når jeg gikk og litt sånn beskjemmet tenkte at nå har jeg ødelagt timeplanen deres, så det de sa det var: Magne, takk for at du kom. Det var veldig viktig. Og så reflekterte jeg over det noen dager etterpå. Og til slutt så slo det meg at det er akkurat sånn Gud er. Det er akkurat sånn den allmektige Gud møter oss hver eneste dag. Med det budskapet at du akkurat nå er verdens viktigste for meg. Og det er sånn vi leser om Jesus i Bibelen gang etter gang, hvordan han møter mennesker, ser kun dem og sier: nå er du verdens viktigste for meg. Og i denne litt sånn spesielle tida da, ikke bare litt heller, mange synes det er trasig og vanskelig akkurat nå, midt i koronaen, så er det to ting. To erfaringer fra den historien der, mi på St. Olavs, som jeg har lyst til å gi til deg som eksempel på hvordan Gud møter deg. For det første, Gud er en Gud som ser. Når du kommer, så er du verdens viktigste for han. For det andre, det du kommer med, det er helt viktig og essensielt for Gud. Det er mange ganger at vi kan tenke at det jeg har å gå og bære på, det er noe ingenting. Det er mange andre som har det verre enn meg. Og når du kommer til Gud med det, så er det det viktigste for han. Salme 71. Hos deg, Herre, søker jeg tilflukt. La meg aldri bli til skamme. Berg meg og fri meg ut i din rettferd. Vend øret til meg og frels meg. Vær meg et vern og en klippe dit jeg alltid kan komme. Du har sagt at du vil frelse meg. Du er mitt fjell og min borg. Og salme 139. Herre, du ransaker meg, og du vet. Du vet om jeg sitter eller står. På lang avstand kjenner du mine tanker. Om jeg går eller ligger, ser du det. Du kjenner alle mine veier. Før jeg har et ord på tungen, Herre, kjenner du det fullt ut. Bakfra og forfra omgir du meg. Du har lagt din hånd på meg. Det er et under jeg ikke forstår. Det er så høyt at jeg ikke kan fatte det.